Lars-Erik Grøntun og gjester står klare i studio for å sette i gang med det andre direktesendte Megafon. Kveldens tema er religioner og trosretninger. Det skal ses på forskjeller og likheter med hovedvekt på nye sekter. Megafon ble presentert av Fien og Ole Vesti. Thank you, Lord! You sick bastard! Yes! $1,000. Yes! Why you miss? Velkommen til Megafon. Kveldens hovedtema det er hvorfor gjør folk helt frivillig? Hvorfor driver folk helt frivillig å underkaste seg guder? Hvorfor er det sånn at forskjellige, ganske små, noen store, mystiske og eksotiske trossamfunn vokser i Norge? Og hvorfor er det sånn at vi skal ha en statskirke i Norge? Kanskje den bør bort. Men mot slutten av sendingen så skal vi også diskutere mobiltelefoner. Vi skal nemlig sjekke ut en leges påstander om at mobiltelefoner kan være helseskadelige. Han mener at det kan skade helsa di å fly rundt med mobiltelefoner, og det blir stadig flere av oss som får mobiltelefoner. Vi er kanskje blant de i verden som kjøper flest mobiltelefoner, og vi bruker dem også overalt. Er det dårlig kultur å bruke det på kaféer og på restauranter? Er det dårlig kultur å kanskje bruke det i begravelser og steder som er enda verre enn det? Vi har med oss Bernt Ronglin, som er lege på Balderklinikken, og vi har med oss Per Jare, som er fra Telenor Mobil. Det er mot slutten av sendingen. Nå er det Vulkanon.
is his art or dangerous propaganda? Velkommen tilbake til Megafon. Vårt tema for denne hoveddebatten, det religion I Norge, og disse små og noen større også, mystiske og eksotiske miljøer innenfor tro som vokser opp. Og vi har med oss blant annet deg, Mathias Fossen. Du fra Scientologikirken. Det noen gang sånn at du blir ledd av fordi du med I Scientologikirken? Nei, jeg har egentlig faktisk mer inntrykk av at folk flest litt nysgjerrig på hva det egentlig fordi det de vet om det, det stort sett bare det de har lest I aviser, da. Men hva Scientologi egentlig? Det høres ganske spacet ut for oss vanlige døde. Altså, Scientologi I bunn og grunn en måte å forbedre sitt eget liv på. Et av de hovedelementene I vår religion, det faktisk kommunikasjon, kommunikasjonen mellom mennesker. Men betyr det at det ikke en sånn mer ordinær gudstro, at det mer en sånn mennesketro på ånden og sånne ting? Så vi tror at mennesket et åndelig vesen, da. Og en sånn formell gudstro, det har vi ikke. Vi utelukker ikke Guds eksistens, det gjør vi absolutt ikke. Men det ikke den biten vi beskjeftiger oss mest med. Det mennesket som åndelig vesen vi opptatt av, da, også får en åndelig utvikling. Ok, vi har sett litt på noen av deres egne, vi får nesten si propaganda-videoer da, for det dere sier sånn. Så vær så god, skal vi se litt hva dette for noe. These statements about this, that, and the other thing, any new movement gets these things, and in Scientology those are not based on any fact at all. As a matter of fact, I don't make any money out of Scientology, and it cost me I don't know how much of my own personal fortune to do the research, and I've not been recompensed for it ever. Er det sånn at dere kan løse alle menneskelige problemer? Jeg synes jeg leser det I en bok om dere, det riktig? Du, det som faktisk tilfellet, det at det personen selv som løser problemene. Vi har bare hjelp til å kunne klare den jobben, men det en selv som må gjøre det. Mm. Dere sier I disse brosjyrene deres blant annet at dysleksi hos unger, hvis naboen har problemer med businessen sin, ekteskapsproblemer og så videre, kan løses opp og ordnes med et medlemskap I Scientologikirken. Hvordan kan du forsvare det? Vel, det ikke medlemskap som det utslagsgivende her, men det at man faktisk bruker de dataene man kan lære på, og de kursene som vi holder, og benytter seg av den teknologien som der. Et medlemskap I seg selv, det vil ikke gjøre noe. Nei, ok. Vi skal komme tilbake til deg. Vi har med oss Benedikte Thies også, og velkommen. Du fra noe som kanskje ikke folk kjenner så alt for godt enda. Baha'i og mandala, hva det for noe? Ja, mandala et senter for livskunst som jeg arbeider på og driver sammen med mannen min. Hvor man på en måte kan kalle det et moderne kloster hvor det ikke munkeliv og sånn da. Men det arbeidet mitt. Men Baha'i det livssynet mitt. Så det det jeg har I ryggen, troen men, min. Hva betyr det? Så du sammenligner med et kloster, jeg synes ikke du ser som noen nonne akkurat. Dette livskunstsenteret mitt. Nei, vi mangler jo litt kloster, synes du ikke det? Hvis man litt mystiker I vår tid, så ikke så mange steder å gå. Jeg synes ikke det, men altså, det du som sammenligner. Jo, jeg synes det. Folk savner veldig å få svar på veldig mange spørsmål I livet. Om helheten, om Gud, om det åndelige, om alt mulig rart. Så vi har lavet et sted hvor man kan gå og få svar, da. Jaha, så dere kan gi svar på alle de tingene der. Ja. Akkurat. Hvem Gud, da? Da I Baha'i så sier man at Gud, Allah, vi Brahma, Tao, det så mange navn på det. Kraft, energi, lys, ånd. Ingen vet hvem Gud ingen vet hvem Gud Alle de store profetene I historien sier Gud hevet over enhver forstand. Men den beste definisjonen jeg har funnet hittil, den slik. Den innerste sammenbindende kraft I universet en kjærlighetskraft som binder planeter, atomer og kloder sammen, og den liker jeg. Akkurat. Dette må vi komme tilbake til, for dette blir mye. Men vi har sett litt på hva folk rundt omkring I verden mener om dere, og dere blir jo kalt for den nyeste verdensregion. Skal vi se om det riktig? Det riktig. What is the Baha'i faith? The Baha'i faith is a new world religion, and to me it's just great. The Baha'i faith is a religion directed to all of mankind. The main teachings are about unity and peace. It's a whole way of life, really. You know, it to become Baha'i changes everything in your life. It's the newest world religion there is. It's not a sect of any existing religion.
It's totally independent. The Baha'i Faith, the religion for this age, and it's a worldwide religion, although it did originate in the East like all the religions before did. Det var litt grann om hva det jeg har fått, fått en sånn stein av dere, som, som liksom skal symbolisere en del ting. Hva dette for noe? Akkurat den steinen der, sånn, det en rutilkvarts. Vi har litt greie på stein. Ja. Hva betyr den? Betyr? Ja, ja du interessert i stein, du da? Ja, den, hvis man skulle ta det ut fra healing og stein og sånne ting den veien, så den en sånn som du kan bruke til å rense med og gi energi med, hvis man har dårlig med energi og hvis man trenger å få rense seg litt. Men altså, denne religionen, eller dette livssynet og dette trosamfunnet som dere har bygget opp, det en sånn type meditasjonssenter, eller det en ren religiøs sak? Altså, tror dere på den samme Gud som vanlige kristne, eller det en annen Gud dere tror på? Det godt spurt. I Baha'i så sier vi at det finnes bare én Gud, én sannhet og ett lys og veldig mange lamper. Ja. Så at vi må begynne å se litt på at det samme lyset i veldig mange retninger og mange religioner og trosområder. Og i stedet for å krangle om motsetningen, må vi begynne å se at det en felles essens i dette her. Det bare en fellesskap mellom disse forskjellige religionene? Kjernen lik inni alle disse religionene. Men hvorfor har du dannet et eget trosamfunn? Hvorfor kunne man ikke på en måte vært hos et annet? Det tar tid å forklare du. Du sa det nyeste, ja. Yngste. Riktig. Adam, Moses, Krishna, Zoroaster, Buddha, Kristus og Satoniye. Det Baha'i. Det Baha'i. Ja, det Baha'i. Vi kommer tilbake til dette. Dette interessant. Alf Munnesland, velkommen til deg også. Du tilhører noe som vi vel i Norge kaller den forente familien. Sånn som Moon-sekten vel noen som kaller det. For å gå rett på en litt sånn aktuell hendelse, nå i helgen så vi at det var vel Korea at 40.000 ektepar eller par ble ektet på en rige fotballmatte. Det var satellittsendinger og masse tusen rundt omkring i verden. Det høres ut som en forent familie, men hvorfor i all verden driver du med det? Ja, det to grunner egentlig. For det første så det en slags feiring av familie og ekteskapet som trenger større prestige i dag. Og dessuten så det også en manifestasjon, vil jeg si, av menneskehetens enhet. Veldig mange av disse parrene som Pastor Moen har foreslått for hverandre er jo da kommer fra forskjellige land, forskjellige kulturer, forskjellige bakgrunner, religioner til og med. Og vi tror at den beste måten for å bryte ned kunstige barrierer mellom folk at vi gifter oss med hverandre fra forskjellige, ikke alle sammen med alle sammen, men at mann og kone kommer fra forskjellige bakgrunner. Men jeg bryter deg litt. Det betyr også at det en sånn felles regler for alle som med i denne familien, altså kone, mann, barn og så videre, så det felles regelsett for mennesker uansett hvor de bor i verden, bare de mer som i den forente familien? Ja. Det felles pengekasse også, kanskje? Nei, det det ikke, men det som felles for oss jo at vi tror at det finnes en Gud, og at han til for alle mennesker, at det en Gud som finnes for alle, og at vi bruker da litt forskjellige navn for han, og vi ønsker å forsøke å realisere det som vi tror Guds ideal, nemlig harmoniske, egentlig ideelle familier. Ok, hvordan har det seg at dere har startet opp eller blitt medlem av nye religioner, altså nye trossamfunn? Altså, hva grunnen til at kristendom i statskirken ikke holder? Vel, altså for meg så ga Scientologikirken meg de svarene som jeg egentlig alltid har lett etter. Og som ikke jeg fant i kristendommen, men jeg må si at jeg har mer forståelse for kristendommen i dag enn det jeg hadde den gangen da jeg kom inn i Scientologikirken. Det høres kanskje litt rart ut, men det egentlig mer utifra det at Scientologikirken omfavner egentlig veldig mye av de andre religionene med at den gir en mer helhetlig forståelse av helheten da. Men altså, dere lover veldig mye ned til noe her i stad, ikke sant? Skulle det narkomisbrukere, unge som har dysleksi og så videre. Det noen som, deres tidligere John Hubbard som startet dette her, har jo sagt at
man også får en høyere IQ, eller at de som med hos Scientologikirken har en høyere IQ enn andre, altså hvordan kan man forklare sånne ting som det? Jeg skjønner ikke dette. Vel, altså, de øvelsene som vi har, gir muligheten til å oppnå disse tingene, men det krever virkelig en ærlig innsats av den personen som gjør det. Det en sånn treningsperiode nærmest. Ja, altså man gjør kommunikasjonsøvelser, man får åndelig veiledning, altså hjelper en til å løse problemer som man har i tilværelsen, på en slik måte at man ikke skader andre, da. Men altså, har det, dette en religion, selv om det ikke har en sånn oldisk gudstro og sånn, men har dere, altså, det noe morsomt? Det noe gøy dette her? Ja, jeg synes det gøy, ellers hadde jeg ikke holdt på med det. Altså, er det, ikke sant, er dere som alle andre mennesker, er dere ute og fester og tar et lite glass og sånn? Noen tar et lite glass, ja. Men veldig mange av de som scientologer, de har et, kan si, restriktivt forhold til alkohol på den måten at de forstår hvilke skadevirkninger det kan ha. Mm. For meg personlig så betyr det rett og slett ikke noe lenger da. Ok, så dere har ikke de der livsstilsbegrensningene som mange har? Nei, men altså, jeg ville si med en gang der for eksempel narkotika, det veldig tabu hos oss. Ikke på den måten at vi forbyr det, men vi lærer folk opp til å forstå hvorfor de ikke burde bruke det. Mm. Ok, Mandala, den religionen som dere har, altså, er det en form for religion for de som ikke er religiøse? Altså, er det et sånn fristed for folk som på en måte ønsker å ha en tilhørighet, men som ikke har egentlig en religion? Eller ønsker å tro på en gud, for eksempel? Så på Bahai er klart veldig religion, veldig religiøst rettet. Og dette med Gud, og tro på Gud, og Gud først og Gud, sist og innerst og ytterst. Men man kunne definere hva det å være religiøs er, og da kan jeg si at en definisjon som jeg synes er bra, å være religiøs er å ha respekt for det overordnede, maktfulle prinsippet naturen. Og da er det mange som er religiøse, som kanskje ikke kaller seg det. Ja, ok. Men jeg kaster en ting. Det er også litt om personlig, men jeg synes altså, felles for alle religioner er vel at man underkaster seg noe, ikke sant? At man underkaster seg et sett med regler, underkaster seg en gud, underkaster seg noe. Er ikke det å underkaste seg egentlig bare å gi avkall på noen rettigheter, en frihet til å tenke selv? Nei, det synes jeg ikke. Jeg tror ikke det et riktig syn på religion, så vi burde ha god tid på å definere dette her med religion, det der er ikke helt riktig. Så ikke underkastelse? Det at religionen er blitt misbrukt, la oss si det sånn at de store veilederne har kommet med en tro og en lærer, så er lærer blitt lavet etter dem. Buddha og kristne, og de har ikke skrevet selv inn på litt av. Det er noe med at det er ikke religionens skyld at det har blitt misbrukt. Makthavere og menneskets bruk av religion, det er skyld av selv. Ta en liten ting mot slutten her til deg også. Det at man ønsker å samle religioner, sånn er, altså, man har vel forsøkt på det tidligere i historien, og noen av de mest bestialske krigene man har hatt i verden er fordi at man har hatt en religiøs imperialisme, egentlig. At man har forsøkt å prakke alle mennesker på seg det samme synet. Hva slags forhold har du til det? Nei, selvsagt er det forferdelig trist at religiøse mennesker kan krige mot hverandre, sånn som vi har sett i historien, men grunnen til det er jo fordi de ikke har fulgt det som de store religiøse ledere sier. Hvis vi hadde levd etter Jesu ord om å elske våre fiender, det har aldri vært noen krig. Mm. Vi har ikke vært i stand til det, altså. Mm. Og vi trenger mer bedre levemåte i dag for å komme videre, altså. Tror du på en himmel? Ja. Det gjør du. Vi har sett litt fram på det, men litt senere så skal vi få en andre folk her. Vi skal få en Inge Lønning, som er professor på dette her. Vi skal få en folk fra Oslo Kristensenter, og vi får inn Hedningssamfunnet. Vær så god. Stim inn i himmel. Det ikke lett å sære. Det ikke lett å beskrive, vet du. Nei, hvordan skulle du ønske at du var der? Her er verre. Det må være stille, ro, ingen kriminalitet. Ja. Jeg tror det er veldig, veldig fint der. Jeg tror det er finere enn vi egentlig kan forestille oss når vi lever her på jorda. Fineste, finere enn den fineste blomsterenga. Og, ja. Det her er ingen formening om hvordan det ser ut der, men at vi kommer et sted hvor alt er bra, det tror jeg. Masse chicks og bare slapp bra. If you're sick, I will pray for you, but it will cost you money. Megafon 3 presenterer
Christian og Ole Vestby. Med Olivetti PCS kan du arbeide hjemme, og med Pentium gjør du det for rykende raskt. Olivetti PCS gir deg anledning til å utnytte alle multimedia-mulighetene. Send oss Elkjøp, Aktuell, Spaceworld, IQ Computer eller Tårn. Selv om du ikke merker det, omgir huden din seg med en naturlig beskyttende overflate som kalles syrekappen. Når vanlige såper gjengjør huden, kan de forstyrre syrekappen, og huden blir lett tørr og irritert. Natusan PO5,5 er et system av hudpleieprodukter som renser og bevarer huden din uten å forstyrre hudens beskyttende lag. Det er fordi Natusan PO5,5 har samme pH-verdi som en normal frisk hud. Natusan PO5,5, det riktige navn for sunn hud. Nå med 20% på allerede lave Vita-priser. Dette er det nye skjelettsensoren for women. Den eneste høvelen med et unikt skaft og med fjernmonterte blader i det bevegelige hodet. Laget for å følge hver eneste lille kurve. Så mykt, så glatt. Den nye skjelettsensoren for women. Endelig en høvel det verdt å holde på. Den nye Gillette Satin Care Shave Gel tilfører fuktighet under barberingen for myke, glatte legger. Den nyeste fra Gillette. Hver gang du spiser, starter et syreangrep som kan være skadelig for tennene dine. Ekstra sukkerfri tyggegummi stopper syreangrepet umiddelbart, og hjelper deg å holde tennene friske og sterke. Det er derfor Ekstra er den tyggegummin som anbefales for tennens skyld. Ring 849-100 nå. Filmnett. Nytt liv til din TV. Ny studiolærgelé. Moss-spray. Med multivitamin. Jeg skaper. Jeg fikserer håret slik som jeg vil ha det. Det blir sterkere. Mer levende. Penere. Håret føles godt. Jeg former. Ny gelé. Multivitamin. Hår. Kreativitet. Med styrke. Og volym. Multivitamin. Mer liv i mitt hår. Jeg fikserer. Ny spray. Multivitamin. Med glans i håret. Form håret slik som du vil ha det. Ny Studio Line. Med multivitamin. Fra L'Oreal. Please! Ow! Baby, baby! Cheese! Look at that crispy, crunchy, cheesy little cheese snap. I gotta have some. Nothing's gonna stop me. Nothing. Oh well, back to the cheese snap. Yoo-hoo! Woof, woof! Hey, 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 what are you doing? Wait for me! Oh no, too late! I'm in heaven! You wanna come over to my place? Now you know why they call me the cheese expert! As you can see, we are now in the room with all the great movie stars and entertainers. Look around! Thank you.
play the Miller Orchestra in the disciplined mood. En uforglemmelig samlingsslager. Kill! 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 I dette rollespillet så skal jeg drepe en annen person. Det selvfølgelig bare en lek. Men det egentlig det? Vi kjent med at rollespill brukes i forbindelse med satanistiske ritualer. Men greier alle å sette en grense? Eller kan leken fort bli dødsens alvorlig? Dette skal vi snakke om i Foråpen scene på onsdag. Vi ses da. Heal! Heal in the name of Jesus! Megafon ble presentert av Fiat! Bård Ole Vestig! Velkommen tilbake til Megafon. Vårt hovedtema I kveld det religion og nyreligiøse grupper I Norge. Vi har fått med oss folk fra Oslo Kristne Senter, vi har fått med oss folk fra Hedningssamfunnet, og vi har Inge Lønning her. Du professor, kan det mest om disse tingene her. Norge I ferd med å bli avkristnet? Begynner dette å smuldre opp en masse små samfunn? Går vi bort fra folkekirken? På 60- og 70-tallet så var det jo veldig mange som regnet med at den såkalte sekulariseringen var en prosess som rullet og gikk det avkristning, ikke sant? Ja, at man beveget seg I retning av en religionsløs tidsalder. Det det ingen sosiologer som tror på lenger. For det tydelig at dette mye mer komplisert enn man har trodd. Den rasjonalistiske teorien om at religion et fenomen som forsvinner av seg selv, den holder ikke. Det vi ser I Norge I dag at det et marked for religion. Sånn som disse, eller? Det vel de som vokser? Ja, og det som kjennetegner den det som kjennetegner markedsmekanismen I sin alminnelighet I dagens vestlige verden, nemlig at de kjøpesterke gruppene, det de unge, og det de middelalderne. Og derfor de nye religiøse retningene, de stort sett laget på en måte som appellerer til akkurat de aldersgruppene. Men det, altså, når vi vet at store stjerner som Richard Gere blir buddhist, Tom Cruise og Nicole Kidman jo scientologer, altså, når de leder an, kan vi regne med at den unge generasjonen nå går bort fra det mer ortodoxe, det litt mer gammeldagse, det konservative, over til mer eksperimentelle grupperinger. Dere skal få lov til å korrigere det, men jeg kaller det den da. Kan man forvente det? Ja, det man I hvert fall kan konstatere at det mye lettere å vinne gehør for den type budskap I dagens ungdomskultur enn det var for 10, 15, 20 år siden. Det helt åpenbart. Ja, for på 70-tallet og 80-tallet så var det vel litt inn egentlig å melde seg ut av statskirken og være ateist og ikke sant, opponere mot religion I det hele tatt, mens nå det blitt litt mer inn og så komme inn I sånne miljøer som dette her. Vi går til Oslo Kristne Senter her, altså dere representerer den største frimenigheten, tror jeg, uten det, ikke sant? Det sånn at kirken blitt for gammeldags? Det sånn at den for lite showbiz, altså? Det litt for mye, litt for lite røkelse og ritualer og litt for lite morsomt? Det det som grunnen? Du vet at budskapet jo veldig gammelt, da. Og grunnleggende så jo det budskapet som vi har det samme som kirka har, da. Men det kan være at det en del som får problemer med å se kanskje hva kristendommen egentlig dreier seg om, fordi at rammene gamle. Fordi at det vi tror at kristendommen den eksponeres aller best gjennom Jesus. Så hvis du skal vite kristendommen, så må du ta på hva Jesus for meg. Ja, men nå det jo sånn, man har hatt en debatt, altså kirken 1000 år og alt dette her, og det har jo vært en debatt I kirken om liberaliseringstendensene, altså at man har diskutert homofili, man har diskutert kvinner som biskoper, og vi har jo også fått det. De liberaliseringstendensene med på å skape et miljø for den mer gammeldagse kristendommen utenfor statskirken? Det tror jeg, fordi at jeg tror at kristendommen helt tannløs og fattig hvis den ikke bygd på Guds ord, hvis den ikke bygd på Bibelen. Så kan du si at hvis man fjerner seg bort fra den, så snakker man egentlig ikke om kristendom lenger, da har man laget sin egen greie egentlig. Så statskirken på en måte ikke kristendom? Jo, absolutt. Men ikke nok? Altså, det finnes så mye bra I statskirken, og så mye herlige mennesker der som har tro på Gud og som har tatt imot Jesus.
Så det tror jeg. Vent litt nå. Vær så god, hedningssamfunnet. Vi ser jo disse her menighetene som vokser opp nå, og det er jo ikke bare Oslo. Du har Oslo Kristne Senter og Seierskirken og Oslo Full Evangeliske Kirke og sånn. Og disse er jo en type menigheter som hvertfall vi, og jeg tror også Human-Etisk Forbund og en del ikke-religiøse reagerer veldig på, fordi at vi opplever de som rett og slett farlige. Vi opplever de som farlige fordi at de grenser så til hjernevasking. Dette her går på å trekke folk ut av deltakelse i samfunnet, inn i organisasjoner som er helt ensrettende, som på en måte du bryter ned det å kunne tenke selv, det å ta egne valg. Du skal, og jeg kan si det samme om scientologene og om munnbevegelsen, for Hai vet jeg veldig lite om, men du har en del av disse her som jeg og vi opplever som virkelig skumle. Er ikke hedningssamfunnet også på en måte ensrettende i hva man ikke skal tro? Ja, hvorfor er dere? Dere har jo dannet egentlig en organisasjon og trossamfunn, dere. Nei, vi er ikke noe trossamfunn. Vi kaller oss et livssynsforum. Men hvem som organiserte anarkister, liksom? Vi er altså ikke alle sammen, men vi enes ikke om at vi har funnet sannheten på den ene eller annen måten. Det vi mener er at vi har evnen til å tenke selv. Men folk, ok, innspill. En gud klarer oss selv. Men innspill, altså hjernevask. Driver dere med hjernevask? Nei, absolutt ikke. Ikke? Det vi faktisk gjør det, vi er avhypnotisert. Men hva med alle offrene for disse? Hvorfor snakker man da om offre for scientologibevegelsen? Det er jo et skapsbegrep. Ja, og de som kaller seg offre da, de står bare frem og ljuger og snakker om hjernevasking. De har møtt så langt, ja. Det er noen som, vi skal ikke komme inn på såkalte avhopper og sånne ting, men det er jo helt klart at det er jo en del som sier at det er veldig strikte former da, både hos dere og hos dere også, fra munnbevegelsen eller munnsekten. Er det sånn at folk, når de kommer inn, bare kan si at nå vil jeg ikke med, så nå går jeg ut, eller blir man holdt tilbake? Nei, da selvsagt så er det mange som blir med i vår bevegelse, det er mange som går ut av den, og noen som blir igjen. Det er da, som i alle andre vanlige organisasjoner vi har, vår organisasjon fungerer svært likt, tror jeg, som Oslo Kristne Senter egentlig, som organisasjon. Men et spørsmål til dere alle, for jeg er fremdeles ikke klar på dette her, altså dette med Gud. Altså, tror dere alle på den samme Gud, alle der utenom? Ja, det tror jeg vi gjør. Det gjør dere. Jeg har lest i boka av alle andre, og de har veldig åpent, fritt syn på Gud som en stor kraft, og det synes jeg er flott. Men for oss som litt uinnvidde, hvis det er én Gud, hvorfor kan man da på en måte ikke konsentrere seg om å kjempe for det i én felles kirke? Har du ikke hørt om hvor mange tusen år de satt og kranglet om hvor mange tenner vi har i munnen for de lukket opp på teltet? Nei, jeg har ikke sett det. Jeg tror at den store forskjellen, det er hva man ser på som veien til Gud. Ja. Om veien til Gud er gjennom alle mulige slags forskjellige ting, eller om det er gjennom programmer, eller om det er gjennom Jesus da. Ja. For dette var det Jesus sa om seg selv, at jeg er den eneste veien til Gud. Vi skal nå se litt på hvordan man kan skape en religion, et trossamfunn, også her i Norge. Mitt problem er at hverken pinsemenighet eller statskirke har akkurat den lette tungsindigheten jeg søker. Men det finnes heldigvis alternativer. Drømmeutdannelse. Guds skjulte språk i alt som lever. Nær Gud på Toten. Vet at det er mye å velge mellom her, men problemet er at hvis du da ikke finner deg til rette i noen av disse religionene, hva skal du gjøre da? Jo, du starter din egen religion. Hvordan gjør du det? Da tar du kontakt med han som er alle religioners overhode. Han som er stor i hvite far, som bestemmer hvem som får lov å ha religion og ikke ha det, nemlig. Fylkesmannen, stoler du på Kåre Willoch når det gjelder sånn opprette nye religioner spørsmål? Jeg stoler på Kåre Willoch, for å si det sånn. Men jeg har ikke tenkt veldig mye på den problemstillingen som du peker på nå. Hvorfor tror du vi får så mye nye, både sekter og nye trosretninger? Hvorfor samler ikke folk seg om gode gamle statskirka?
Det tror jeg er fordi at folk er på leit etter noe, og kanskje statskirka har for høy terskel på mange, jeg vet ikke. Kanskje de andre tingene virker mer spennende på folk. Ja, det er enkelt å si at det er for dårlig showbusiness, så burde det være mer røklys og ja, det, kanskje litt tungetal og sånn. Noen ønsker det, andre ønsker det ikke. Ja. Så vi er forskjellige, og det må vi få lov til. For å bli forstander i et trossamfunn som kan registreres hos fylkesmannen, må man etter loven sende inn en melding som skal inneholde 1. Trossamfunnets navn og adresse, 2. Trosbekjennelse og lære, 3. Oppbygging, virksomhet og utbedrelse, 4. Navnet til hver styremann, 5. Navn og arbeidskrets til hver prest eller forstander, 6. De regler samfunnet har om formålet, om hvem som kan høre med til samfunnet, om stemmerett, om tjenestemenn, om forandringer i vedtekten og oppløsning eller lignende. Bekjenner seg til ideen om at virkeligheten egentlig ikke er virkelig, men en parallell virkelighet til den virkelige virkeligheten. Så det du gjør, det er at du skaffer så mange medlemmer som mulig. Du får 250 kroner minimum i støtte på hver av disse medlemmene. Men vær forsiktig så du fører disse medlemslistene på riktig måte. Vi vet jo alle hvordan det kan gå hvis vi slumser litt med det. Gjør vi ikke det, Grøntøen? Ja, du ler nå. Skal ikke tro på alt man får på TV-en. Det er vel noe i dette, Inge Rønning, det er vel noe i dette at det er ganske enkelt å lage et trossamfunn som man også kan komme til å tjene penger på i Norge? Ja, etter lov om trudomssamfunn så er det ganske enkelt som det ble beskrevet der, og det tror jeg prinsipielt er riktig. Vil man ha religionsfrihet i et samfunn, så bør det være slik at den som er i stand til å samle sammen noen medlemmer og organisere dem, ja. Mm. Vi kommer ikke unna her at det er etablering av en masse mindre samfunn, og en del store utenlandske muslimene, altså katolikken også i og for seg, blir jo vokser veldig. Hvor lenge holder kirken? Statskirken? Ja, hvis du nå tenker på statskirkeordningen som juridisk ordning, så vil jeg gjette på at den vil i Norge holde i en 25-30 år til. Så lenge enda Sverige nå er ferdig med å avvikle sin. Svenskene har fattet et prinsippvedtak om at den skal avvikles fra 1. januar 2000, ja. Men svenskene har holdt på med å utrede dette her oppholdstolpe og nedadvegger i 40 år. Men det vil være en fordel også for kirken selv, kanskje? For at da kunne man, altså, det som vel er et problem i dag er at den blir veldig politisk korrekt. Altså, den følger liksom trender og følger de politiske myndighetene veldig mye, og kan vel ikke helt gå i clinch med dem så lenge de er avhengig av et samarbeid også på det økonomiske fra dem? Ja, for så vidt er jo alle trossamfunn like avhengige av myndighetene, for de får jo støtte som vi nettopp så på skjermen. De får støtte etter medlemstallet, beregnet etter den støtte som bevilges til staten. Burde man bare fjerne det? Så er det ingen forskjell. Burde man bare fjerne det? Man er vel altså like kristen selv om man ikke får betalt for det? Ja, men hvis du ser på andre europeiske land, og hvis du ser på de fleste land, så har du en eller annen form for slik støtteordning. I noen land har du det at man innkrever kirkeskatt over skattesedlene i Tyskland, for eksempel. I Sverige beregner de vel også at de skal gå over til en sånn ordning fra 2000. Så jeg tror ikke det økonomisk er det mest interessante i dette. Ok. Du har jo noen av disse i Norge mindre bevegelsene, men som er internasjonale og store andre steder, og jeg sikkert har forhåpninger om å vokse i Norge også, som er hvor det er penger som ligger i bånd. Og det er scientologene for eksempel, og det er bevegelsen. Og du har også noe jeg vil kalle klart religiøse bevegelser, tvinnbevegelsen, som driver en reisende folkehøyskole og har disse her UFF-konteinerne. Dette her er skalkeskjul for inntjening av penger til bakene som du aldri ser noe til, og så på overflaten så er dette idealisme og hjernevasking. Jeg må følge opp den der, altså dette med penger og sånn. Hvordan finansierer deres drift? Er det testamentering og sånn, eller er det staten som veier mest? Her er det stort sett gjennom at vi tar opp kollekt, sånn som i kirken. At det så det er ikke en sånn ordning med å gi en tiende eller noe sånt, 10% av det man tjener og sånne ting til dere også? Det er i tilfelle helt frivillig, det er hva man vil gi. Mm. Ok, et konkret... Bare en liten opplysning for at det skal bli korrekt. Det hører jo med i bildet at også Humanitetsforbund og andre livssynsorganisasjoner får nøyaktig den samme støtte. Ikke hedningssamfunnet, vi får ikke et øre fra statskirken. Nei, fra statskirken. Vi får ikke et øre i offentlig støtte.
Det jo fordi dere ikke har organisert dere på den måten. Vi ikke et livssynssamfunn, vi gjør... Ja. Må komme til komme, altså en ting som jeg synes litt interessant, vi nå på vei fra et... altså, vi nå på vei mot en mer sånn naturtro, altså Gaia, miljøbevegelser, altså disse ganske dogmatiske bevegelsene, kanskje politisk også, har man jo noen høyere ekstrem miljø, man har liksom noen gamle AKP-miljø, man har liksom miljøbevegelser og sånne ting. Er det likheter mellom det religiøse og det, for eksempel det politiske? Hva mener du? Jo, Bahai sier det at disse lovene i naturen finnes på alle plans, så religion og psykologi og vitenskap skal samarbeide, og politikk og samfunn skal etter hvert følge de samme lover som oppe så nede. Og det vel litt av dette bildet de kristne kaller at vi skal få en himmel på jord. Når vi klarer å rydde bakken like bra som vi... Respekterer du at folk ikke ønsker å ha en tro, og at de til og med liksom, forakter de som underkaster seg guder? Respekterer du det, eller synes du det bør tvangsbehandles eller noe sånt? Jeg synes den veien til lyset, som man kunne kalle det, må få være helt uavhengig. Den helt nødt til det. Ja, så det er mange måter å finne seg selv, å finne Gud og veien på, å kalle det hva du vil. Gjelder det dere også? Har dere like respektfullt forhold, eller er det sånn at man skal ut i verden og ikke bare forkynne, men altså på alle mulige måter forsøke å få folk inn? Altså, jeg respekterer enhver ting mennesker måtte tro på. Jeg vil ikke synes det er noe positivt om noen har forakt for andre mennesker stor, sånn som du var inne på med spørsmålet til henne, da. Mm. Det har jeg ikke nødt til å overstå. Det er noe jeg har ikke lyst til å si, og det er bare så sier vi det at vi er på vei inn i en ny tid, hvor alle kontinenter møtes, alle trosretninger møtes, alle politiske systemer møtes, og det er dette vi må løse. Vi må skjære gjennom alle de motsetningene og få til en større helhet og enhet. Mm. Litt tilbake til disse pengene, det mange som mener at disse religiøse samfunnene startes opp og drives bare på grunn av penger. Hubbard, som var den som startet dere, han døde vel som en mange millionær. Han tjente godt på bedriften. Han tjente veldig godt på de bøkene han skrev. Han som er leder for dette nå, han internasjonal president, han sier jo at hvis man samlet alle disse lokale foreningene i USA, så ville dette vært blant USAs 500 største og mest økonomisk godt drevet bedrifter. Det sier jo litt om hvilken pengemaskin dette er. Vel, altså, jeg har ikke hørt det utsagnet der før, men altså det vi driver for, og det som vi også er anerkjent for i USA blant annet, det er at vi er et religiøst samfunn som driver altså, på veldedig basis. Hovedsaken må jo være hva man gjør med pengene man tjener. Ja, det er jo litt også hvordan man tjener det. Jo, det er jeg enig med deg, men det er ikke galt å tjene penger hvis du bruker det riktig. Nei, det er jeg enig med. Ja, vær så god. Nå er det jo en sånn eksplosjon egentlig i den tiden som vi lever i av masse forskjellige slags religioner og retninger. Da. Men jeg tror at veldig mange går egentlig over bekken etter vann. Altså. Jeg tror at om du går til den klassiske kristendommen i det som Jesus har å gi mennesker, så tror jeg at Ola Nordmann stort sett vil finne det han søker etter der. Tusen hjertelig takk. Nok religion for i kveld, i hvert fall nok for meg. Vi skal sjekke ut litt grann hvorvidt mobiltelefoner er skadelige for helsa, og hvorfor folk kjøper så mye mobiltelefoner, for det gjør de som bare det nå. Vi har med oss lege Bernt Rognlien. Velkommen til oss. Hyggelig. Og du, Per Jaren, eller er det Jaring? Per Jaren, ja, fra Telenor Mobil. Vi får begynne med det første først. Du har vært ute med ganske tøffe karakteristikker av hva som kan skje hvis man bruker mobiltelefon. Kan du gjenta det her nå? For eksempel. Nei, altså det som er problemet er at denne telefonen som du da holder veldig nær hodet og veldig nær hjernen, den sender ikke bare fra tuppen av antennen, men den sender også fra antennefestet som blir liggende 3-10 cm. Det er stråling du snakker om nå. Det er stråling, og det er en varmeeffekt som er ganske stor. Og det er elektromagnetiske og elektriske felt som påvirker de fine strukturene. Betyr det at å gå med mobiltelefon nærmest er som å gå med en bærbar mikrobølgeovn? Nei, for det er langt fra den effekten, selv om vi vet at denne form for stråling kan få protein i linsen, for eksempel, til å koagulere, så du kan få gråstein, og kan også påvirke fertilitet. Men du er fertilitet, altså fruktbarhet, ikke sant? Du er lege, altså hvilke reaksjoner du har fått fra pasienter og sånne ting når det gjelder dette her? Det er en grunn til at du går ut med dette her. Ja, det var egen erfaring for 6 år siden. Jeg har aldri hatt hodepine, men etter å ha brukt en sånn håndtelefon en dag, jeg brukte den sammenhengen
time omtrent, så hadde jeg en voldsom hodepinne. Ja, men det vel litt tynt grunnlag å gå ut og så skremme det norske folk på, det ikke det? Du har vel ikke noen undersøkelse som underbygger dette her? Det jeg gikk ut med, det var min erfaring. Da tok jeg kontakt med Statens institutt for strålehygiene, som det da het, som målte den effekten som disse telefonene sender med. Og dette telefoner som ikke egner seg for lange samtaler. Det man rimelig enig om. Det egner seg for kortere beskjed. Per Jare, altså hvordan oppfatter dere dette her? Dere selger jo mobiltelefoner som bare det om dagen. Er dette helseskadelig? Det det vel svært vanskelig å si noe sikkert om. Det finnes vel i dag ingen sikre forbindelse mellom bruk av mobiltelefoni og helseskader. Og det jo kanskje det som det vanskelige i denne saken her. Derfor har vi nå i Telenor Mobil startet et forskningssamarbeid med SINTEF, hvor vi i løpet av høsten skal gå ut og spørre brukere, undersøke brukere, om effekter, opplevelser, erfaringer. Det spørreundersøkelse, altså ikke medisinsk? Det i første omgang en spørreundersøkelse hos brukere, vedrørende sykdomstegn og sånt. Akkurat. Men det må jo være, det vel farlig for det da, hvis man finner ut at dette her et trekk som går over hele Norge, alt jeg på siden, for dere selger voldsomt om dagen. Ja, det gjør vi. Vi vil vel i løpet av året passere 900 000 mobiltelefoner i Norge. 900 000, det verdenstoppen der? Hvor langt unna? Det ikke verdenstoppen i antall, men det nok nærmere verdenstoppen i forhold til befolkningen. Ja. Det det. Men altså, disse greiene piper og uler overalt, altså uansett om man sitter på en kafé, eller om man sitter hjemme, eller om man på jobb, eller til og med begravelse, så piper disse mobiltelefonene. Det begynner å bli en ukultur på det. Ja, det for så vidt en annen sak som vi har tenkt å gjøre noe med akkurat nå. Fordi den sosiale eller usosiale delen av mobiltelefonbruk synes vi har et visst ansvar for. Så vi starter nå disse dager en kampanje som heter Mobilvett. Og som et skjerme, tegner meg her, denne plasserer vi først og fremst på egne bord. Dette bordet et mobiltelefonsittbord. Og her vil vi gå fram og prøve å være sosiale og ta tak i det som kanskje plager veldig mange mennesker, som du sa. Telefonen ringer overalt. Men når det gjelder med plagsom sånn i miljøet, så det vel ingen som uenig i det, men når det gjelder det helsemessige, så jobber man på spreng for å få avklart det, altså. Og det støtter dere? Hvis det finnes sammenheng mellom bruk av mobiltelefoni og sykdomsbilder, så vil vi selvfølgelig gjerne få de fram. Mm. Bruker du mobiltelefonene, du som er så mottatt her? Ja, jeg har en i bilen, men den har kabel, så den går til utvendig antenne, for jeg kan ikke være i nærheten av en sånn håndtelefon uten at jeg får subjektive plager. Og det stor forskjell på mennesker når det gjelder følsomhet for sånn, altså hva man opplever av plager. Det som bekymrer meg at jeg føler at vi når det gjelder elektromagnetiske felt kan være i samme situasjon som vi var i rett etter krigen når vi tok i bruk pesticider, altså giftige sprøytemidler, og trodde at dette var så små doser at det ikke kunne skade. Så det såpass tøft, altså. Du tør å gå ut og være såpass tøft, altså. Ja, jeg gjør det. Altså, vi fikk en svensk undersøkelse for en uke siden, som viste at det var en klar sammenheng mellom, eller det var ikke en stor sammenheng, men det var en klar sammenheng mellom elektromagnetisk feltpåvirkning og flere krefttyper. Hvis dette her høres ekkelt ut, jeg bruker mobiltelefonen selv, da. Hvor lenge må jeg vente før jeg får noe svar på dette her, da? Ja, fra vårt velkommende, så vil vel den undersøkelsen vår være ferdig i løpet av et årstid. Det en ganske stor undersøkelse, som krever en del underlagt materiell. Men jeg gjentar det jeg sa i sted, at det finnes jo ingen konkret sammenheng så langt. Og for å si det også, all overdrevenhet vil jo kunne medføre skade. Det har vi sett i veldig mange andre sammenhenger. Så har man plager av mobiltelefon, så kan man da bruke det mindre, eller montere en handsfree løsning i bilen, for eksempel. Så får man antenne på utsiden av bilen, og har helt andre opplevelser, sannsynligvis. Glimrende. Tusen hjertelig takk for at dere kunne komme. Vi er ferdig med dette megafon. Vi har snakket om religiøse retninger, vi har snakket om religiøse trosamfunn som vokser i Norge. Vi har også vært innom mobiltelefoner, som en lege mener er veldig helseskadelig, men som ikke vi får noe rede på før vi har fått ferdig en undersøkelse på det. Neste tirsdag så har vi et råbra program. Kommer ikke til å si hva det er vi kommer til å snakke om da, men det blir mange kjente mennesker og et spennende program, så da må dere følge med nå. Er det Vulcano.
War is a dangerous propaganda. Megafon ble presentert.